Tibnor er Nordens største leverandør av stål og metall. I juni 2019 åpnet vi vårt helt nye og moderne sentrallager på Eidsvoll. For å sikre at vi kan tilfredsstille morgendagens forventninger fra kundene, har vi gjort betydelige investeringer innen teknologi, robotisering og miljø. Totalt har vi gjort oppgraderinger for over 300 millioner kroner, slik at vi skal være rigget for fremtiden og være den beste leverandøren på markedet. Vi gjør også en betydelig satsing på digitalisering gjennom vår nye kundeportal og nettbutikk. Her kan du, som kunde, til enhver tid bestille lagerførte varer og finne annen relevant informasjon. I sum betyr dette at vi kan tilby høy fleksibilitet, korte leveringstider og bransjens største sortiment. Velkommen til Tibnor. Vi utgjør en forskjell.